Hei, hei. Mm. Dennis. Andreas. Pølse. Jeg vil ha. Skal ikke ut på Firestjerners middag? Men det er forrett. Ok. Var godt. Kjøkkenet? Ja, så flott kjøkken. Jo, takk. Det er fint, men jeg har aldri brukt det før. Du har aldri brukt kjøkkenet før? Nei. Men du spiser vel frokost, middag? Ja, som regel så... det er egentlig alltid takeaway på døren. Ja vel. Så du lager aldri mat til deg selv? Jeg er skikkelig flink på Grandis. Ah, så du har brukt komfyren altså? Ja, varmekasse kaller jeg det. Hva for noe? Varmekasse. Ja, varmekasse, ja. Det er jo ikke komfyr, for den har ikke sånn plate på seg. Ja, tror du, ja. Får jeg ta en titt i kjøleskapet da? Ja. Du er vel spent du også? Ja. Ja, det var ikke mye. Eneste fyr av næring her er vel den her. Sanna Solen? Den fulgte huset den, kanskje? Nei, den er det mamma som har kjøpt til meg, fordi hun er redd for meg. Mm. Ja, det var hyggelig. Ja. Vi får vel kanskje ta en tur i butikken, Vida? Ja, vi kan godt dra på butikken. Ja. Jeg har aldri egentlig handlet før. Sånn har du aldri handlet før? Men du har vært på butikken? Ja. Jeg har liksom dratt på butikken hvis jeg skal ha en brus og en pizza, liksom. Ja. Men aldri... Jeg har aldri handlet og liksom gått med handlevognen. Jeg forstår det. Sånn. Til forrett blir det nemlig clementine. Hæ? Clementine. Det er topp. Mm-hmm. Ok. Hva er det i den clementinen? Nei, jeg tror det bare er clementine. Ja. Ja. Hvor er det i handlevognen? Ja, pleier det å være inngangen, men kanskje borte ved tanteautomaten. Ja, se der ja, barnestol og hele. Den tar jeg. Den tar du. Hva er det du holder på med? Spenner du fast clementinen? Ikke miste de på bakken. Nei, det skulle tas ut. Der sitter de. Mm, det er bra. Og så var det ribba. Hva sier man til dama i kjøttfisken da, Andreas? Hei! Hei! Mm. Hva gjør jeg med den her? Nå tar du oss og setter stekommen din. Vent litt. Det er guttens første ribbe, skjønner du? En gang til. Du setter temperaturen på stekommen på 230 grader. Ja, takk. Bare hyggelig. Har du notert? Jeg tok det opp på mobilen. Flott. Jeg kommer ikke til å klare å huske det. Nei. Jeg ser etter der hvor de har Fjordland og sånn. Fjordland? Her, vet du. Sånn. Du går for Fjordland, altså? Ja. Fake it till you make it. Der, vet du. Nettopp. Og risgrøten, den trenger du fordi? Fordi man skal ha risgrøt, og så skal man blande det med krem, og så blir det riskrem. Ja, det er prinsippet riktig. Først så koker man en risgrøt som man kjøler ned, så blander man den med pisket krem, så har du liksom fått en riskrem, men dette er jo bare trist. Og den konsistensen på den ferdig innkjøpte kommer ikke til å funke. Men Andreas, er du sikker på at du ikke vil lage riskremen selv? Det viktigste er at folk har det bra. Og det har de om du gir dem ditt beste, din egen hjemmelagde riskrem. Ok da, greit. Ja. Jeg legger den igjen. Fantastisk. Nå ble jeg positivt overrasket. Takk. Fløte kan jeg finne. Ja, det kan du. Hvor mye trenger man? Vet ikke. Er det til riskremmen? Kan du aldri få for mye fløte, da? Så... Jo, det kan absolutt bli for mye fløte, og dere kommer ikke til å klare å spise opp all den fløten du kjøper nå. Kanskje jeg skulle hatt noe veggisgreier til Kristin? Ja, det er en hyggelig gest. Veggi! Dette ser så ikke godt ut i det hele tatt. Veggieburger av rødbeter med honning. Ja, det høres vel greit ut. Det høres veldig ut som en skikkelig ålreit julaften. Ja, kjør. Mm-hmm. Og kanskje, men for dessert, kanskje jeg kan kjøpe en is til Kristin? Ja. Har du veggis-is her? Du mener vel veganer-is uten melk og fløte? Vegetabilsk melkefri is. Ja. Nam. Nå blir Kristin glad. Ja, nå blir hun glad. Den skal hun få. Ja, ja da har vi funnet alt det. Ja da, ja. Vi mål da. Men Andreas. Andreas, kremen da? Hei, Tix, hallo. Pass på kremen. Ah! Hva? Nei! Hva er det? Jeg har lagd smør. Ja, du har det, ja. Mm. Fuck. Hva er det her for noe? Det er nødlagt. Se på deg, da. Ja, såpass, ja.
Det var vel den telefonen da, som stjal fokus. Det er jo viktigere å oppdatere folk på sosiale medier enn å lage god mat da. Ja vel. Det er tross alt derfor vi lager mat, er ikke det? For å ta bilder av det. Håper ikke det. Men du vet, det er ingen som egentlig gleder seg til maten på julaften. Det er pakkene som er hovedattraksjonen. Du, kutt ut! Dette er... Det dreier seg om mat på julaften. Gavene er uvesentlig. Mat er viktig. Andreas har pisket ny krem, blandet den med risgrøten og er ferdig med det som ligner en riskrem. Der! Det var god riskrem, det. Hvorfor er den gul? Nei, si det. Kanskje det er årstiden? Har du smakt? Jeg kan smake på den nå. Såpass, ja. Var den god? Var den dårlig? Ja, hvordan var den, Andreas? Går det bra, Andreas? Jeg har prøvd i hvert fall. Ja. Ja. Og det kan ingen ta fra deg. Ingen vet hva han kan før han har prøvd. Sånn. Fjern de ytterste bladene hvis de ikke er pene, og del kålhodet i 4 båter. Da skal vi lage forretten. Nettopp. Det er ikke så veldig vanskelig. Jeg skal lage clementin. Så det er faktisk bare en clementin, altså? Akkurat. Sånn. Bare sånn? Sånn, ja, egentlig. Ja, ja. Det var alt? Ja. Ikke noe tilbehør? Ja, nei, jeg har en... Nei, jeg har jo... Ja, nå er jeg spent. Er det julaften, så er det julaften. Hva er det? Det er fest, det er det der. Du ser. Ah. Sånn. Ja. Du ser. Ja. Det er jo festlig, altså. All right. Dig inn, dere. Ja, da er det det. Ja, ja. Nei, men ribba ser ut som en ribbe. Ja, jeg synes... Ta en titt, du. Ja, det ser ut som en ribbe. Den har både kjøtt og den har sor og... Alt er vel? Ja, ja. Men smaken, da? Man vet jo ikke hvordan en ribbe smaker før man har smakt på den. Sant. Her har vi poteter. Ja, poteter er godt. Ah, nydelig. Hva er det? Rødbetburger. Ja. Det er til Kristin. Ja. Åh. Ser litt tørt ut, kanskje? Jeg vet hva kokken kommer til å si nå, vet du. Hå? Hva da? Han kommer til å si... du skal virkelig ha for innsatsen, Andreas, men... du kunne kanskje tenkt på en saus. Da hadde måltidet blitt litt mindre tørt, og gjestene hadde blitt mer fornøyde. Nå har jeg lagd surkål. Men det er jo egentlig en slags saus, hvis jeg putter den litt sånn... Der, vet du. Ja, er den god da? Har du smakt? Nei, jeg har ikke smakt på den. Jeg tar det som en overraskelse, jeg. Ja, vel. Det er for sent å snu uansett, egentlig. Sant nok. Det er min dag! Ja! Det er min dag! Men Kristins dessert? Kristin skal få... En sånn, ja. Er desserten klar da? Da er desserten klar for å serveres. Så bra. Den her kommer jeg til å få kjeft for. Det er min dag! Ho, ho, ho! Oi! Den var god. Du likte desserten, Gunilla? Jeg elsker det. Inte efterrätten. Nej, nej väl. Det är min dag! Ho, ho, ho! Det är min dag! Nå är det så mycket här att vaskhjälpen min kommer till att få ett angstanfall. Det är min dag! Ja. Ja. Hei! Hei! Medbrakt! Ja, vi må ha litt medbrakt. Skal det bra? Herlig. Takk for i går. Ingen av det? Ja. Hei! Halla på deg! Sett deg her i midten. Skal du sitte der? Å, våfla har du alt. Du tror ikke at du kommer få noen god mat i dag? Livet er kort, så da spiser man dessert først. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!